Hallo Ole Uke, og hjertelig velkommen til en ny episode med F1 2020 My Team Kareem Mode. Vi er nå kommet til sesongfinalen i Abu Dhabi. Og nå begynner det å skje virkelig saker og ting her. For etter løpet så får jeg årslønna og en bonus og bonusbeløp på grunn av det jeg har gjort. Men skal vi se, vi får ta tid på aktiviteter vi skal drive på i dag. Vi kan kjøre på med sponsor advertisement, også blant annet supplier HQ. Og så er test til audit, dynamic equipment upgrade. Sånn. Mange dager full av mange ord, jeg skal si. Ok, vi får bare ta en titt på fasilitetene. Jeg har ikke tenkt å oppgradere noe enda. Vi får bare vente litt til. Vi bare venter til det neste etterløpet, så vi ser hva jeg har. Hva jeg kan finne ut, ikke det? Ja, den der må jeg faktisk kjøpe i løpet av etter fritreningen da, så må jeg faktisk kjøpe den. Hvis ikke, så blir den ikke godkjent. Så jeg har ikke råd til det her ennå, men jeg får del penger og ressurspoeng, så vi får se hvordan det duger til. Ja, det er jo de delene skal jeg bare kjøre hele i resten av løpet. Og så har jeg fornyet med XXY, DC Optics og sånn det der. Så kanskje vi får noe kult. Ok, da tror vi bare kjører på videre vi. Let's go. We've had the new parts come through from the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix. Yes. All right. Da ses vi til etterkvalifiseringen i Abu Dhabi. Her nå, til deg siste sving. Ja, ja, den gangen er 1.36,7. Ja, jeg er videre til Q2, og hvor er det Luca starter den? Han starter på 20. plass. Ok, vi kommer på 1.36,4. Da er jeg videre til Q3. Det er hvor jeg havner hen. 1.36,5. Den tiden var litt dårligere enn i stad. Så jeg får bare gjøre mitt siste forsøk, så vi ser hvor big jeg starter. Det blir en forbedring her. La oss se. Å, yes. Jeg starter i femte startposisjon. Nice. Ja, ja. Ser ut som en veldig bra posisjon her, gitt. Kanskje en pole, kanskje en pallplass. Vi får se. Da er vi tilbake, og nå er på tide å bruke noen ressurspoeng. Skal vi se, vi tar en titt her. Det viktigste nå, det er å få kjøpt opp Monaco Q Structure. Kjøp på her, sånn. Og så tenker jeg å kjøpe opp igjen Redesign Brake Ducts, den sånn. Da har jeg ikke råd til noe flere da. Ok, chassis er 100% sikker, men jeg er veldig usikker på durability egentlig. For at, skal vi se. 13, da må vi se. Skal vi se, 13, skal vi se. Skal vi se, det er 6, 7, 8, 9, 10, 11. Og 12. Jeg tror dette her er 17, eller jeg aner ikke. Men det jeg tenker nå, det er å få oppgradert fasilitetene. Men det skal jeg faktisk gjøre når jeg får årslønna mi. Alright, da gjør vi oss klar for Abu Dhabi Grand Prix på Jazz Marina Circuit.
Anthony Davidson also joins me in the commentary box today. Now, I want to ask you about Lewis Hamilton. What a season they've had. Well-deserved championship victory, and the pressure now surely off with the title already in the bag. It really is well-deserved. I wouldn't say it's been a faultless title challenge, but certainly one that has been consistent and well-managed. Here's hoping they let off a bit of steam today and give us an exciting race. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he starts from pole position. And Lewis Hamilton completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Leclerc, Robinson, and Albon. Vettel, Stroll, Kvyat, and Sergio Perez. Ricciardo, Norris, Pierre Gasly, and Ocon. Magnussen, Sainz, Romain Grosjean, and Kimi Raikkonen. Giotto, Russell, Latifi, and Antonio Giovinazzi starts from the back of the grid. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. This is the final race of the season. Go out there and enjoy it. Ja da, jeg skal nyte hvert eneste kilometer på den banen, altså. Ja, det basically the same, sånn der. Gjør vi oss klar for Abu Dhabis Grand Prix her på Jasper Arena Circuit. Og der løpet i gang! Og ser ut som at han får en veldig bedre start enn Leclerc og Bottas. Han tar den på utsiden i første sving. Ja da. Vi tar... Oi, hva skjedde den der da? Det liker som at han mistet litt styring der, Bottas. Det er klart å komme forbi han. Nå har Hamilton og... Verstappen bare datt ifra. Nå er jeg på tredjeplass. Oi! Og så var det gul flagg baki der. Det virker som det er sikkert noen som har kjørt utenfor banen. Ikke noe problem med det hele tatt. Alright. Sette på disabled, sette på... Her ser på det på overtake. Da har de to foran der datt ifra. Og man kan se at Hamilton har startet med medium deck, mens en av oss har startet med... Medium. Ja, altså, vi kjørte med de samme dekkene da vi satte Jurassic Sport Jurassic Q2. Og det er altså reglene er sånn at man må starte med de dekkene i løpet. Sånn er reglene. De som er utenfor topp 10 da, de kan bestemme selv på hvilken dekktype de vil starte i løpet. Nå kjører vi rundt kaia, og så skal vi under denne luksushotellet på banen. Nei, sånn, ja. Her, ja. Nå har jeg faktisk første runde gjort. Vi får se hvordan den løpet utvikler seg. Oi! Seriøst da, Bottas! Han kjørte innpå meg faktisk, og så... Kjørte innpå meg, gjorde sånn at jeg måtte kutte ned svingen. Vær litt forsiktig da, mann! Ok, da er det bare å kjøre inn i depotet og bytte til minidekk. Jeg har sikkert et eller annet interessant strategi. We'll see about that. Som alle pensier som får kjøre seg videre, kjøre videre. Ja, ja. Jeg skal ta dem igjen, alle sammen. Nå er jeg akkurat ferdig. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. Ja,
under banen, så kom jeg ut sist. Rett bak Latifi. Da er det bare å klatre seg oppover. Well drilled, nice. Oh, jeg har fullført en challenge, ja. Det betyr det ekstra XP bonus på min season pass. Luca in, og velmen masse med mange andre. Luca is in the pits. Luca in the pits. Ja, kommer av på en, ut på en 11. plass, og Bottas, han fortsatt bak meg. Her kjører resten av blokken inn da, eller feltet da. Det er ikke blokk, det er felt. Og jeg kom ut på en tredjeplass. Skal vi se. Ja, litt da. Ja, ja, jeg kom ut på en tredjeplass. Det er Hamilton og Verstappen som fortsatt er et stykke foran meg. Da er vi tilbake der vi var i stad. Ja, her kommer Bottas. Vent, det er Espen. Det er som på. Jeg prøver å kjøre defensiv. Det ser litt seilere. Nei, jeg må gi meg plass. Der, kom igjen. Kom igjen. Kjør, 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 kjør. Jeg kan bruke det som mot han. Kom, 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 kom. Kjør til fotet. Gap to the car in front is 10.9 seconds. Ja, ja. Klart å forsvare plassen min. Han er fortsatt bak meg. Det gjør så bare 5 runder igjen. Her kommer Bottas igjen. Nå er man på inn der. Bra. Gi meg en plass her da. Ja, ja, ja. Jeg kan fortsatt bruke til helsen. Bra, jeg får bare bak opp. Oi, oi, han har ikke til helsen på. Men det har jeg. Du får ikke tredjeplassen, du tar ikke den tredjeplassen fra meg, Bottas. Ja, her kommer Bottas, vi er på den aller siste runden nå, han nærmer seg, men han er ikke nær nok til å ta meg. Kanskje i neste zone. Ja, ser vi som han gjør det. Da setter jeg på overtake. Bare forhindre meg for at han ikke skal klare å komme seg forbi. Og det klarte han ikke. Så det betyr at jeg kommer til å få min første pallplass for RHX Team Engineering og for meg selv. Ja da, den her er det. Jeg må jobbe ikke å gjøre noe feil siste sektor. Oi, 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 se på båten. Jeg så det, men lyser rødt. Han Bottas prøvde, men det gikk visst ikke. Jeg hadde ikke hvor nære han var bak meg egentlig, men det var ikke som en slag jeg har tatt. Jeg tar den tredjeplassen, og min første pallplass. We've had a very strong season this year, very strong indeed. Well done, and thank you on behalf of the team for a fantastic effort. Happy call to the driver of the day. Har bare gått to plasser. Gått opp to plasser.
It's been a roller coaster season then, but they can go into the winter with their heads held high after an emphatic victory here today. So, Anthony, what made the difference out there today? I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep their heads when everyone around them was losing theirs, and that's allowed them to get the best out of the car, to maximise the strategy, and to stay out of trouble. After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it. Ja, Hamilton vinner Abu Dhabis Grand Prix, og så får vi det vi satte ved siden av oss, eller meg, på dere plass. Fullført. Oi, oi, oi! Fullført to utfordringer! Wow, det blir mye XP! Og så har jeg også sikret meg et hjelm med gepardmønster. Haha, det kult det. Ja, ja. Jævlig også. Ja, ja. Skal vi se. La oss ta et hit på siste resultatet her. Jeg endte sesongen på en 10. plass med 80 poeng. Det er veldig bra. Og så, ja, konstruktørskapet, så endte IHX Engineering-teamet på en 7. plass. En veldig bra resultat på første sesongen, altså. Great work out there today. Let's have your thoughts. Everything went your way today. It looked like you had a really good strategy for the race. It's safe to say you're smashing everyone's expectations, isn't it? Great. Well, that's everything. Jeg slo Sainz med litt stor margin. Jeg har vunnet rivaliseringen, så betyr at jeg får mer claim points. Jeg har gått opp på level 11. Ok, hvor mye penger er det jeg får egentlig? Ja, sponsorbonus. Ja, ja, ja. Kom igjen. Fortsett. Ja, 12,52 mil. Nei, det viser ikke så mye. Men jeg får en... Ja, jeg får... Oi, oi, oi. Ok, nå er jeg veldig spent på sluttresultatet, egentlig. Nå er jeg ferdig med sesongen. Nå er jeg veldig spent på hvor mye penger jeg får, egentlig. Da er det på tide. Ok, nå er det på tide å ansette min nye teamkamerat. Tusen takk for i år, Luca, men du er ikke så særlig god. Ok, nå er det på tide å velge en ny teamkamerat. Jeg prøver å tenke lenge og nøye, og jeg må prøve å tenke på hva som er best. Albon, for eksempel. Han blir negadert til reservefører i virkeligheten, og reservefører for Red Bull-teamet med det han har gjort. Han skal kjøre for DTM i årets sesong. Så jeg synes nok synd på han, men jeg har lyst til å tenke på det, skal jeg se. High value, market value på Big Wall på det her, så vi ser. Lewis Hamilton er på det høyeste, garantert. Men Kimi Räikkönen, han er på 85 i rating. Kanskje Ricardo, han ser ut som en god kandidat, vet du hva? Jeg bare sikter,
Da er jeg bare sikte på den høyeste. Jeg har lyst til å ha med meg Valtteri Bottas med i teamet mitt. Og han har vært 13,52 millioner, og jeg har ikke råd til det. Ok, da må gå litt ned. La meg se. Vi prøver på... La meg se. Jeg prøver meg på Leclerc, så kanskje jeg skal få han med i teamet. Ok. Han har mer erfaring, mer racecraft, awareness og pace. Approach. Skal vi se. Ja. Negotiate. Nå er det en slags auksjon for å få, eller klær med meg. Skal vi se. Hva er det du byr deg, Ferrari? 8,2, 8,12. Jeg er bedre på 8,22. Ja, kom igjen, kom igjen. Ja vel, 8,32. Jeg går på 8,37. Ja, dette er faktisk en auksjon om å ha en fører med i teamet mitt. Så er det da 8,47. La oss se. Ah, nei. Jeg har ikke noe mer igjen. Quit negotiations. Nei. Dette gikk hvis ikke. Nei vel. Da er Leclerc utelukket, for da på en prøve på den fører. Kanskje, venner litt. Kanskje Sainz. Han er utrolig dyktig. Han skal kjøre på Ferrari i år i sesong. Ja, vi satser på med Sainz. Her er Chrome mot McLaren. Ok, jeg byr på... Ok, det er 7,105. Jeg byr på... 7,25. Der. Jeg vet på 7,4. Kom igjen. 7,55. Nå tenker han mye her. Kom igjen. 7,7! Kom igjen. God! Yes! Jeg vant aksjonen! Da har jeg nå Carlos Sainz som min nye teamkamerat i neste sesong. Dette er utrolig bra, altså. Utrolig bra! Alright, da må vi faktisk... Skal vi se. Da får vi gjøre noen småting her. Vi tar dette her, og så får vi se hva som skjer mot end season. Race simulation, og så er det... Vent litt. Autofill activities. Ja, det er greit. Kjør på! Da er det... Sooner or later, you'll probably be asked by the media who you consider to be your rival. Think carefully who you select. While you will receive a claim for beating them, you'll lose a claim if you fail to do so. Ja, det er greit det. Nå er det pressekonferanse med Will Buxton.
Here we are in the HQ of our newest Formula One team. We've got an awful lot to talk about, so let's jump straight in. You seem to be stuck in the mid-tier at the moment. Are you happy here, or will you be aiming to challenge the top teams in the near future? Isn't it safe to say you focused heavily on driver development? Carlos Sainz has often surprised his critics. Will you be able to help him live up to his family's legacy? Would it be safe to say that in terms of team orders, your career comes first in your team? Do you see your relationship with your second driver being long-term, or will you be looking for someone else if you're successful? Well, thanks a lot for inviting us here. It's been fantastic. Morning, boss. This week's income from the sponsors has cleared, and we're making good profit against our running costs. Ja, det var det intervjuet vår. Vi fortsetter videre mot end of season, så får vi årslønn da. Our new parts have been completed without issue. They'll be on the car ready for... Ja, det er noen deler som har personlig kvalitetskontrollen, så de skal være klare til neste sesong. Finish season! Da har jeg kommet opp på level 12, da er vi på like nivå, Carlos. Team opp på level 15. Hvor mye penger er det jeg får egentlig? Kom igjen. Jaha, 23,87 fra hovedsponsor og Tease Price Money. 25,95 mil, er det alt? Ja, det er greit, det er greit. We've got a lot of cash sitting around doing nothing. We should start investing that in facility improvements. Okay, så er vi på tide å gjøre noe endringer her, for vi skal faktisk endring på den nye bilen. Men det får du faktisk ikke se før i neste episode med F1 2020 My Team Career Mode. Tusen takk for at du så på, tykk en like og så bare abonner hvis du er ny. Og så ses vi til en annen video snart. Vi ses!